Nå skal vi se på den andre delen av ligningen vi hadde i sted, delta U er lik W pluss Q. Vi har sett noe på W, som er arbeidet, og så skal vi se på Q, som er varme. Og da jobber vi med det som heter kalorimetri, som er måling av varme som føres inn eller ut av et system. Og da er det to begrep vi skal jobbe med, varmekapasitet, og det som heter spesifikk varmekapasitet. De er tett koblet. Varmekapasitet, det er en størrelse som forteller hvor mye varme som kreves for å endre temperaturen til en gjenstand med 1 kelvin. S-enheten for det er joule per kelvin, og symbolet er stor C. Vi har en formel som sier at varmen er varmekapasiteten gange temperaturendringer. Temperaturregninga kunne vi skrevet delta T, vi skriver det T2 minus T1. Vi tenker to tilstander, tilstand 1 og tilstand 2. Temperaturen i tilstand 1 er T1, og temperaturen i tilstand 2 er T2. Og da skal vi se på eksempelet side 206. Her har vi T-kanne, som har en varmekapasitet C, som er 405 joule per kelvin. Når vi fyller på varmt vann, stiger temperaturen i kanna fra 20 grader til 80 grader. Så vi har T1 som er 20 grader Celsius, og T2 som er 80 grader Celsius. Og da tenker jeg umiddelbart at vi må bruke S-enheter. S-enhet for varmekapasiteten er joule per kelvin, så det er greit. S-enhet for temperatur er kelvin, ikke celsius. Men så må vi tenke på hvordan skal vi bruke det her med temperaturen. Vi skal egentlig se på en temperaturforskjell, T2 minus T1. T2 minus T1, det er 80 minus 20 grader celsius, altså 80 grader celsius minus 20 grader celsius. Det er altså 60 grader celsius. Det er en forskjell på 60 grader Celsius. Hvis vi hadde regnet om til kelvin, så hadde det vært en forskjell på 60 kelvin. Så T2 minus T1, det er også 60 kelvin. Og det er for at de to skalene er gradert på akkurat samme måte. Hvis jeg tar kelvin her og Celsius her, så har vi på 0 Kelvin, nei, unnskyld, 0 Celsius, 0 grader Celsius, så har vi 273 Kelvin. Og så har vi på 0 Kelvin, så har vi minus 273 grader Celsius. Så 1 grad i forskjell, eller 10 grad i forskjell, for eksempel hvis jeg skriver 283, det blir ikke helt i skala, 283 kelvin, det tilsvarer 10 grader Celsius. Så at hvis vi tar forskjellen på skalaen i Celsius mellom to temperaturer, så vil vi få like stor, her er altså en forskjell på 10 grader Celsius, og her mellom de to samme temperaturen så er det en forskjell på 10 kelvin. Så når vi tar forskjell mellom to temperaturer, så trenger vi faktisk ikke regne om til kelvin. Vi kan bare ta forskjellen og så skrive at det er i kelvin. Så T2 minus T1 er 60 kelvin. Og så lurer vi på hvor mye energi som blir overført fra vannet til T-kanna. Så den energien da bruker vi formelen Q er lik C gange temperaturendringer. Gange T2 minus T1. Det er altså varme C, varmekapasiteten til T-kanna. Så varmekapasiteten til T-kanna gange den temperaturendringen den gjennomgår. 405 gange, som er joule per kelvin, gange 60 kelvin. Og her ser vi, her var det litt lettere med enhetene enn i sted. Joule per kelvin gange kelvin. Vi har en størrelse er joule per kelvin, en størrelse er kelvin. Hvis jeg skriver joule per kelvin og ganger med kelvin, så får jeg et svar i joule.
Og da får vi et svar som er 24.000 joule. Da bruker jeg bare to gjeldende siffre. Det vil si, ja, to gjeldende siffre, 24.000 joule. Og det kan skrives som 24 kilojoule. Her velger dere selv hvordan dere skriver det, men det er veldig greit å bruke forkortelsen kilojoule når det er et tall som er såpass stort og med så mange nuller. Jeg kunne også skrive 2,4 10 i fjerde joule. Det er veldig ofte at vi bruker kilojoule når vi jobber med energi, for verdiene pleier å være større enn 1000. Og da skal vi se på hva spesifikk varmekapasitet er for noe. Vi snakker om varmekapasitet. Det handler om hvor mye varme som kreves for å varme en gjenstand med 1 grad. Spesifikk varmekapasitet, da snakker vi om hvor mye varme som kreves for å varme 1 kilo av et stoff med 1 grad. Og da er S-enheten joule per kilo per kelvin. Vi skriver joule per kilo ganger kelvin. Og symbolet er en liten C. Så hvis en gjenstand, hvis du tar en gjenstand som har en masse M, og som er lagd av et stoff med spesifikk varmekapasitet C, så har vi C, altså varmekapasiteten, stor C, er lik spesifikk varmekapasitet liten C ganger M. Og da kan vi også skrive at varme er spesifikk varmekapasitet ganger M, ganger temperaturforskjellen. Og det med, og spesifikk varmekapasitet er mye mer anvendelig, eller da kan, der kan man, når man bruker det, så kan man bruke tabeller for de forskjellige stoffene som man jobber med. Fordi at den er uavhengig, spesifikk varmekapasitet er uavhengig av mengde stoff. Vi sier at det er for 1 kilo av et stoff. Så det kan vi måle for forskjellige stoffer. Mens varmekapasitet, stor C, den avhenger av hvor mye, hvor stor mengde man har av et stoff. Så det må man regne seg frem til når man er i et spesielt tilfelle. Så her har jeg en tabell som er tatt fra side 207 i boka. Med vanlige stoffer, vann som har en spesifikk varmekapasitet på 4180, og så videre isluft, jern, betong. Dere ser at det er ganske stor forskjell i varmekapasitet mellom is og vann. Så det krever mye mer varme å varme opp vann med 1 grad enn å varme opp is med 1 grad. Og så ser dere at det krever 10 ganger mindre varme å varme opp jern med 1 grad, altså 1 kilo jern med 1 grad, enn 1 kilo vann med 1 grad. Nå skal vi se på eksempelet side 207. Her har vi, vi jobber med vann, så vi har en spesifikk varmekapasitet for vann, som vi skal se CV, som er 4180 kilo, unnskyld, joule per kilogram kelvin. Og vi lurer på hvor mye energi som trengs for å varme opp 0,20 kilo vann fra 10 til 95 grader Celsius. Vi har altså en masse som er 0,20 kilo. Og en temperatur i tilstand 1 som er 10 grader Celsius, og i tilstand 2 som er 95 grader Celsius. Da skriver jeg at varmen er den spesifikke varmekapasiteten ganger massa ganger temperaturforskjellen. Jeg har brukt S-enhet på spesifikk varmekapasitet, S-enhet på masse. Og når jeg tar forskjellen T2 minus T1, så får jeg 85, og det er 85, jeg kan skrive at det er 85 kelvin. Så da får jeg her et regnestykke som er 4180 ganger 0,20 og ganger 85.
Og det gir et svar på 71.000 joule. Så man kan skrive 71 kilojoule.